ready for takeoff. Fasten your sixpence. Spenstige program. Arne Kortor kjører videre med Things We Said Today. Someday when we meet it, we feel love on the dance and say,
Kampfjord, Hugrun Lead Vocals. Og vi lår oss gjerne ta en låt til. Roar Karlsen på sax, Terje Jonassen på keyboards og gitarrist og vokalist i de siste 25 år, Arne Kampfjord. Må du snu, strømsida til han da. Og vi hadde jo en ting vi ønsket i 1963. Rik og berømt. I likhet med han Sigurd Harri som står der fremme. Eneste vi ville, det var å bli popstjerne. Og jeg synes for egentlig at Jeff Lynne har oppsummert det her veldig fint i en låt som heter When I Was a Boy. Kan du ta ned en monitor på trommen litt, Jan? Vi har noe Frida i trommemonitor. Er du ferdig? Ja. Yeah.
All about the things I'd like to be. Soon as I was in my bed, music's playing inside my head. When I was a boy, I had a dream. Lite bluesig sak, Sweet Home Chicago. Baby, don't you wanna go back my hand?
Fjord, Terje Jonassen, Roar Karlsson. I gamle dager så hadde vi et favorittband, ikke særlig Annie Sole, som heter The Who. Og de laget mye tøff musikk og en del bråk. Skal vi se hvordan det går når vi gjør det. Den 19. august i 1966, da ble vår største drøm oppfylt. 1966, det er en stund siden. Da fikk vi spilt inn vår første plate. Torstein hadde da i et anfall av dårlig humør i 14-årsalderen laget denne. Det heter Why Are You Crying? Your head to me, I will look at.
Grete og Torstein. Og så står det soloen hans, Roar, og det angrer jeg på. Det skal jeg ikke gjøre flere ganger. Men vi kjører videre med blues. Vi skal til England, vi skal til blues. John Mayall and his Bluesbreakers. Livet har jo fort egentlig stort sett snilt frem med oss. Vi er jo godt voksen, både Erik og Torstein og i sola og jeg. Så har vi noen ungdommer i Lammås da, men det er noe veldig hyggelig å, det var meg og Terje, at de vil være i Lammås. Men fra tid til annen så skjer jo ting i livet som gjør inntrykk. Og selv om sorgen kan være tung, så er det av og til gir det rom for kreativitet. Torstein har laget en låt til minne om sin fru som gikk bort
for det kort stund siden. Like a Bird. Vi har en låt fra vår tur, vår CD fra 1996, den heter Sweet Little Steen and Goes Like This, og vi tusen takk til Gatafestivalen som tok å satse på de her guttene fra 1963. Takk for oss! A sweet little 16. She
Kom, kom, kom!